Hei og hjertelig velkommen til dette webinaret som strømmes fra innovasjonsbyen Trondheim. Det er et arrangement med støtte fra Forskningsrådet. Hjertelig velkommen til dere som har kommet hit også. Kjempefint at dere er her. I dag så skal vi se på en patentlandskapsanalyse. Bakgrunnen for det er at samfunnet har høye forventninger til innovasjon og utvikling innen grønn teknologi. Da er det viktig at bedriftene som produserer det Norge skal leve av, har et faktabasert grunnlag. Og derfor så presenterer vi i dag denne patentlandskapsanalysen om grønn teknologi, om trender og mulighetsrom. Jeg heter Bente Fjellberg, jeg er fagansvarlig for kurs i Patentstyret. Jeg har med meg i dag et spennende panel med representanter fra både SIVA, Forskningsrådet, Renewable Energy Klyngen og NTNU Technology Transfer Office. Vi skal få en nærmere presentasjon litt nærmere når vi skal kjøre panelsamtalen. Men først vil jeg introdusere en kollega, Fredrik Lundvall. Han er senioringeniør i Patentstyret og er hovedansvarlig for den landskapsanalysen som vi skal se nærmere på i dag. Jeg tenkte vi kunne begynne med en kort introduksjon. Fredrik, kan du si litt nærmere om hva en patentlandskapsanalyse er, hvorfor Patentstyret lager dem, og hvordan de kan være til nytte for norsk næringsliv? Vær så god. Klar. Et par notater. Jeg skal ikke prate fryktelig lenge, for jeg skal høre min egen stemme på video nå ganske snart. Så holder dette veldig kort, men en landskapsanalyse, det er et litt sånn spesielt produkt. Ofte når noen henvender seg til Patentstyret, så er det fordi de kommer også med en idé eller en konsept, et patent. Et eller annet de skal invalidere, og så tar vi fordyper oss veldig og ser veldig nøye på akkurat dette ene konseptet, og kanskje litt grann margen rundt. En landskapsanalyse, da tar vi steget litt grann tilbake. Vi på en måte tar noen steg tilbake fra dette svære puslespillet, og prøver å se helheten, det hele store bildet. Så veldig kort så kaller vi det gjerne et øyeblikksbilde av et helt fagområde. Så det er en landskapsanalyse. Og så har det en ting, altså ved å på en måte frigjøre seg fra det ene og se på de mange, så kan vi tilføre en til dimensjon som vi vanligvis ikke får, og det er den her utvikling over tid, den her tidsaspektet, at vi kan se både bakover og prøve å trekke noen konklusjoner om fremtiden og se hvor dette bærer. Det er informasjon vi mister når vi er sånn helt nede på detaljnivå. Veldig, veldig nyttig informasjon der å løfte blikket her. Og så spurte du hvorfor Patentstyret driver med dette her, og det er egentlig et betimelig spørsmål. Det går ganske mye ressurser i en landskapsanalyse, 300-500 timer. Man får ganske mye god saksbehandling ut av så mange timer. Men Patentstyret, vi driver også med annet enn saksbehandling. Jeg mener jo at dette her er godt innenfor samfunnsoppdraget vårt, og tilgjengeliggjøre denne typen informasjon. De av dere som driver med IP til vanlig, det er sikkert blitt konfrontert med patentloven og lov om design og varemerker. Men vi har noe som heter patentstyreloven, altså driften vår er faktisk regulert av patentstyreloven, og i paragraf 1 der står det at vi skal drive med denne typen aktiviteter. Skal vi se, nå gjør jeg et veldig kort notat hva det faktisk står. Legge til rette for innovasjon og verdiskaping og være et kompetansesenter for IP. Så dette er en del av det samfunnsoppdraget å drive med, og tilgjengeliggjøre denne her informasjonen. Så det siste spørsmålet, hva næringslivet kan bruke det til. Vi håper jo egentlig at næringslivet kan bruke denne her informasjonen til ganske mye. Vår oppfatning er at det er litt for lav IP-kompetanse, litt for lav IP-bevissthet i næringslivet, og dette er vår måte å sette det mer på dagsorden, sett opp mot våre både nordiske naboer og andre vestlige nasjoner, så ligger vi litt etter det. Vi må få inn IP tidligere i utviklingen. Så, og dette er en måte, vi håper jo at næringslivet kan bruke denne informasjonen som en sånn inngangsport på å gjøre et ganske tungt tilgjengelig materiale, og få det på en litt mer spiselig måte, litt lettere forståelig. Og til syvende og sist så bygger dette her hele dette med en landskapsanalyse, føler vi bygger det veldig opp under visjonen vår. Vår versjon er gjør ideer til verdier, og vi håper at det ved å
i denne her informasjonen så klarer vi å plante noen små frø til nye verdier og skape verdier for en AS Norge. Ja, det var egentlig det jeg hadde tenkt å si om landskapsanalyser. Ja. Tusen takk, Fredrik. Nå skal vi se denne filmen vi har laget om analysen og treffe et par bedrifter. Jeg vil også si at dere som sitter her i salen, hvis dere har spørsmål etterpå og når vi har kjørt samtalen, bare rekke opp hånden, så kommer vi løpende med en mikrofon. Dere som sitter på strømmingen, har dere spørsmål, så er det bare å skrive spørsmålet inn i chatten. Dere må registrere dere med navn, så kommer dere inn i en spørsmålsfunksjon. Skriv det der, så skal en kollega lese det opp, og så får vi svart på spørsmålet der. Så det er bare å sende inn, så tar vi så mange vi har tid til. Da har jeg gleden av å introdusere presentasjonen av analysen Grønn teknologi, globale trender og mulighetsrom. Vi snurrer filmen nå, og så tar vi en veldig kort pause etterpå for å gjøre klart til panelsamtalen. Og da kan dere få spørsmål. Vær så god. Det grønne skiftet, klimabrøl, nye grønne arbeidsplasser. Dette er ord og uttrykk som går igjen i dagens nyhetsbilde. Verden endrer seg, og samfunnet har tydelige forventninger til en grønnere fremtid og at næringsliv og forvaltning bidrar til disse endringene. Nå er det viktig at norske bedrifter stiller seg disse spørsmålene. Hva kan vi gjøre? Hvordan kan vi bidra? Og hvor passer vår brikke inn i det globale puslespillet? For å hjelpe forvaltningen og næringslivet til å gjøre gode faktabaserte beslutninger, har Patentstyret analysert et stort antall patenter innen grønn teknologi. Denne patentlandskapsanalysen sammenfatter globale trender innen fagområdet. Vi ønsker med dette å illustrere handlingsrommet til norske bedrifter i en internasjonal kontekst. I denne landskapsanalysen ser vi nærmere på trender knyttet til tre utvalgte temaområder. Fornybar energi, CO2 og transport. Grønn teknologi og det grønne skiftet er uløselig knyttet til fremskritt innen fornybar energi. Rikelig og lett tilgjengelig energi har vært et premiss for industrialiseringen av Norge siden starten av vannkrafteventyret på tidlig 1900-tall. Utfordringene knyttet til strømprisene i 2021 og så langt i 2022 setter temaet i aller høyeste grad på dagsorden. I analysen tar vi for oss fornybar kraftproduksjon, slik som vindkraft, vannkraft og solkraft. Vi analyserer også patenter knyttet til integrering av fornybar energi i bygg. Når man snakker om grønn teknologi, er det vanskelig å unngå å snakke om CO2-utslipp. Som følge av internasjonale klimaavtaler har Norge og norsk næringsliv en forpliktelse til å kutte i klimautslipp. Utvikling av CO2-håndtering har også vært et satsningsområde for norske myndigheter i mange år. I analysen ser vi nærmere på patenter knyttet til CO2-fangst og CO2-fjerning som selvstendig fagfelt. Vi ser også på forbrenningsteknologi og teknologi knyttet til å redusere utslipp ved produksjon av varer. Sist, men ikke minst, tar analysen for seg transportsektoren. Transport, og særlig veitransport, er et tema som har stort potensial til å påvirke hver en av oss direkte. Samtidig er det tema hvor hver enkelt av oss i større grad kan påvirke gjennom våre valg i hverdagen. Tema veitransport dekker underkategoriene elektromobilitet og ladeteknologi, som vi kjenner fra elbiler, samt hydrogenteknologi, slik som brenselceller i hydrogenbiler. I tillegg analyseres annen transport som skinnegående transport, lufttransport og maritim transport. La oss nå gå litt dypere ned i detaljene. På et overordnet plan avslører tallmaterialet flere gjennomgående trender. Eksempelvis ser vi at hovedtyngden av patentsøknadene kan spores tilbake til noen få land eller regioner. De 10 mest fremtredende i denne analysen er Kina, Japan, USA, Korea, Tyskland, Frankrike, Russland, Storbritannia, samt søknadsordningene til det europeiske patentverket og Verdens immaterialrettsorganisasjon, WIPO.
Vi ser også at antall årlige patentsøknader med opprinnelse i Kina øker dramatisk fra 2010 og fremover til i dag. Dette betyr at det er en sterkt økende andel kinesisk patentlitteratur og patentrettigheter som næringslivet må forholde seg til nå og i fremtiden. Tallgrunnlaget avslører også at det er store variasjoner med hensyn på videreføringer. En videreføring betyr at en patentsøknad videreføres internasjonalt for å oppnå beskyttelse i andre land. De asiatiske landene Kina, Japan og Korea kjennetegnes ved en relativt lav grad av videreføring per søknad. Vi tolker dette som at mye av innovasjonen i disse landene er ment for hjemmemarkedet. Til sammenligning videreføres søknader fra vestlige nasjoner i vesentlig større grad. For nordiske land er det typisk med en enda høyere grad av videreføring enn andre vestlige land. Vi har tolket dette som at det er nødvendig for nordiske aktører å tenke globalt på grunn av små hjemmemarked. Og noen som har gjort dette er det norske selskapet Ocean Sun. De produserer et kraftsystem for flytende solceller basert på en tynn membran. De skal få lov til å introdusere vårt første tema, fornybar energi. Ocean Sun, a bold solution to our global energy needs. Ocean Sun er et teknologiselskap som utvikler en ny type flytende solenergi. Og vi prosjekterer og dette for store kunder, utviklere og kraftsalgsselskaper. Jeg laget selskapet tilbake i 2016. Jeg har et lite svømmebasseng hjemme i hagen. Og jeg hadde også en del solcellepaneler stående, fordi jeg jobbet i REC Solar tidligere. Og så eksperimenterte jeg med å avkjøle de i det bassenget. Og også ulike metoder for å få de til å flyte. Først ved å bygge på en måte en slags flytende pontong i aluminium for å lede varmen ned til vannet, og men senere med denne bassengduken som lå på, og hvor man på en måte forstod at de kunne ligge på en sånn membran. Og det var jo da en god løsning på et sånt problem. Vi sikret IP-rettighetene før faktisk selskapet ble etablert. Og så ble senere IP-rettighetene overført til selskapet. Sånn som jeg ser det, så er det bare det tryggeste måten å gjøre det på. Med en gang du oppsøker samarbeidspartnere eller investorer og sånt nå, så gjelder det å ha beskyttet ideene sine. For ellers så løper du en ganske stor risiko i at de kan på en måte bli utviklet andre steder. Vi har patentsøknader, også godkjente patentsøknader. Og så har vi varemerkebeskyttelse, og vi har såkalt design registration. Og her er hovedkvarteret til Ocean Sun, som vi samarbeider veldig tett med kontoret vårt i Shanghai og i Singapore. I dag så er det slik at de aller fleste solcellepaneler til bruk i sånne store solparker produseres i Kina eller i Asia. Disse spesielle membranene som vi bruker, og tekstilene til de, produseres i Norge. Og også mange andre komponenter. Og alt vi selger er 100% eksport utenlands. Jeg tenker det at disse store internasjonale bedriftene som også driver med det her, har store ressurser. Og så for oss til å skille oss ut i dette, så må vi ha en veldig unik idé og være veldig gode på akkurat det vi gjør for å kunne konkurrere. Det er de beste teknologiene som vil vinne frem til slutt. Det tror jeg har vært en veldig sånn bra mix i Norge. Det er fordi at du har mange personer som, og ingeniører og forskere som hadde bakgrunn fra REC Solar, som var en stor norsk virksomhet innenfor solenergi. Og i vårt tilfelle så har du også dette sterke kompetansen innenfor maritime næringer. Og det vi gjør i Ocean Sun er på en måte en kombinasjon av de to industriområdene. Og det tror jeg er ganske unikt for Norge. Og så har det også vært ganske bra vilkår for gründere og oppstartsvirksomheter.
med relativt gode ordninger fra Innovasjon Norge og Norges forskningsråd for å utvikle nye produkter. Vi 12 personer i dag, veldig flinke ingeniører hovedsakelig, og som fra andre store virksomheter som har erfaring med produktutvikling og utviklingsarbeid. Så vi jobber veldig tett sammen i en flat organisasjon for å prøve å forbedre produktet vårt og utvikle det hele tiden, sånn at vi kan beholde det forspranget vi har i dag for på sånne flyttende solenergisystemer. Vi jobber etter de prinsippene med sånn, såkalt kontinuerlig forbedringsarbeid, så vi innhenter hele tiden erfaringer fra kundene eller fra produksjonsbedriftene om måter vi kan forbedre produktet og gjøre det enda mer optimalt. Og den endelige målsetningen er å produsere fornybar energi på den mest effektive og rimelige måten som for å konsumentene kundene i møte. Jeg tror du har mange store, sterke internasjonale bedrifter i Norge. Jeg har selv jobbet 10 år i Norsk Hydro og i Aker Solutions og RC Solar. Men jeg tror i de mindre oppstartsbedriftene, eller de små og mellomstore bedriftene, kan ha en egen evne til å innovasjon og ta også noe risiko i sitt utviklingsarbeid, som de større virksomhetene kanskje nok kan være litt mer passive til. Som dere nettopp så, er fornybar kraftproduksjon det første temaet vi skal snakke om. Her har vi også analysert implementering av grønn energi i bygg. Resultatene i denne delen av analysen er preget av utviklingen innen solcelleteknologi. Særlig de siste 15-20 årene har det vært en rivende utvikling på dette fagfeltet, noe som gjenspeiles i tallmaterialet. I 2018 var omkring en tredjedel av de årlige patentsøknadene i analysen knyttet til solcelleteknologi, over 20 000 søknader. Det er faktisk slik at det store antallet søknader kraftig påvirker både trendene innen fornybar energi generelt og de overordnede observasjonene for analysen. I tillegg til stor aktivitet knyttet til solcelleteknologi i nyere tid, avslører analysen en vesentlig aktivitet knyttet til vannkraft, vindkraft og havkraft på tidlig 80-tall. Tallene viser også at disse kraftformene har hatt en renessanse fra midten av 2000-tallet og fram til i dag. Det er innenfor tema fornybar energi vi finner det største antall norske patentsøknader i denne analysen. For Norges del er fagområdet preget av et stort antall aktører med over 250 forskjellige firmanavn. Dette inkluderer Oceansun, som vi nettopp hørte fra. Vi ser også at de fleste aktørene har få patenter hver. Kun 20 bedrifter har flere enn 3 patentsøknader innenfor dette feltet. Det andre konkrete temaet vi tar for oss i analysen er som nevnt teknologi knyttet til CO2-fangst og CO2-begrensende teknologi. Denne delen av analysen viser at en stor andel av patentene er knyttet til én spesifikk renseteknologi, såkalt aminbasert adsorpsjon. Denne typen teknologi er typisk egnet for å rense avgassene fra store punktutslipp, slik som kraftverk eller fabrikker. Videre viser tallene at det er et relativt beskjedent antall patentsøknader per år, rundt 700-800 søknader globalt. En annen viktig observasjon er at antall nye søknader har ligget stabilt på dette nivået de siste 10-12 årene. Renseteknologien jeg nevnte over regnes som moden og har en høy score på teknologimodenhetsskalaen, også kjent som Technology Readiness Level. Det vil si at teknologien har nådd et nivå der den er klar for implementering i stor skala. Vi har tolket det at antall nye patenter innen fagfeltet per år ligger stabilt som støtte for at fagfeltet er modent og veletablert. Det norske patentlandskapet innen tema viser at det er få aktører på dette området. Til gjengjeld har hver av dem et solid antall patenter sett opp mot funnene i resten av analysen. Nå skal dere få møte det norske teknologiselskapet Zaptec, som virkelig benytter seg av mulighetene i markedet. De produserer ladestasjoner for offentlig og privat lading av elbil. Og de skal få introdusere vårt neste tema, transport. Zaptec, kort fortalt, så gjør Zaptec elbiladere. Og Zaptec går tilbake helt til 2012, og da skulle Zaptec rett og slett zappe gnister da, ut av oljebrønner her i området. Og det er litt kult, fordi at vi stammer jo
ifra liksom oljebransjen da vi skulle jo først tjene oljebransjen. Altså som har senere da så har denne teknologien utviklet seg til å bli til elbiladere. Så fra 2016 da skjedde det noe i Zaptec og da begynte det å på en måte bli et kommersielt produkt da. Produksjonen er kun her i Norge, ja, ute på Tau i Stavanger, så det er jo bare en liten halvtime fra kontorlokalene våre. I produksjonslinjen er det vel en 30, rett over 30 mann som jobber med assembling av Zaptec og egentlig jobber kun med Zaptec-ladere. Så her vi kommer inn nå, så har vi assembly, altså det her inne vi setter laderne sammen, sånn at det blir en full lader, både Zaptec Go og Zaptec Pro. Du nevnte at dere hadde en rekord her om dagen. Ja, vi hadde produksjonsrekord. Det ble vel litt interne klemmer og høying og sånt, så det er vi fornøyde med. Vi vil jo vokse, og vi vil jo ut til hele verden. Så det blir spennende å se. På den labben driver vi med produktutvikling og testing. Vi tester alle slags funksjoner og sikkerheten i produktene våre. Oscilloskopet her lar oss se hva som skjer på helt ned på kretsnivå. Ellers så har vi andre verktøy for å observere, teste med høy spenning om det har god isolasjon og er trygt å bruke. Inne på labben så har vi ca. 5 personer som er der mest. Men det er mange som kan være involvert i å jobbe ting her praktisk på labben. Det er både softwareingeniører som tester programvarene på laderne våre, og de som jobber med andre ting som energimåling og andre funksjoner. Alt dette med rettigheter rundt våre produkter og sånt, det begynte jo i 2014-2015 når vi begynte å utvikle ladestasjoner. Så det var jo helt i startfasen at vi sørgte for at det vi lager har med rettighet til å lage. Når vi legger inn søknader på patent, så er det jo det som du sier, at det er en strategi, det er en forretningsstrategi, som gjør at altså, vi vil ha freedom to operate. Vi vil ikke ha barrierer på utvikling, og vi vil ikke bli kopiert. Så det er jo de tre tingene som går igjen. Varemerke- og designregistrering har vært en del av prosessen siden vi startet, så alle produkter og sånt er registrert som egenartet design. Vi har opplevd å bli kopiert, men når vi har patentsøknader liggende, som er pending, så er det ikke så mye vi kan gjøre med det akkurat nå. Så har vi også hatt situasjoner der fabrikker rundt forbi verden ønsker å kjøpe en lader her og en lader der. Og da blir det jo et lite sånn red flag at vi vet hva som skjer. Heldigvis, når det kommer til kopiering og sånt, så liker vi å si det at det er 50-50 mellom hardware og software. Så teknologien vår, altså for å få til det vi har fått med Zaptec-laderne, så må du må ha den softwaren også. Så det nytter ikke bare å kopiere hardwaren og tenke at det fungerer. Så det er en balansegang der. Bare i Norge så har vi jo ganske mye markedsandeler på systemlading. Så det viser at teknologien fungerer, han er sikker. Og han er ettertraktet. Staten Norge har jo vært veldig flinke på å komme med insentiv for å få opp elbiladopsjonen. Så det er jo det som på en måte har kjørt markedet på det vi driver med. Altså for hvis det ikke blir solgt elbiler, så blir det heller ikke solgt ladestasjoner. Så det er nok der vi har vunnet det feste vi har i markedet i dag. Konkurranse er det mye av, men jeg tror og mener at alle gjør en felles jobb for å få opp elbiladopsjonen. Sånn at alle gjør en viktig jobb sammen, og så kniver vi jo litt oss imellom for å få de forskjellige markedsandelene. Vi er jo egentlig en liten dråpe da, i det store havet, men samtidig er det fantastisk å ha på en måte Norge som en startpool, eller om man skal kalle det for nesten også som en forskningskanin. Her har vi jo det landet som har gått ut til å være liksom, kanskje først og best når det kommer til implementering av liksom, elbiler. Vi har mange gode insentiver. Folk ønsker å ha på en måte en slags større mening da, på arbeidet de gjør. Så det å jobbe i et grønt selskap, det er kult, fordi du har liksom en jobb da, hvor du kan ha et fagfelt som du bryr deg om og liksom elsker å jobbe med. Men så vet du også at på en måte vinningen da, i den andre enden, den er jo også ganske stor. Vi er jo et internasjonalt selskap, så ordlyden som går igjen, den er «the bigger purpose». Så liksom, årsaken for at man jobber i Zaptec, «the bigger purpose». Det tredje og siste tema i denne landskapsanalysen er altså knyttet til transport.
Denne delen tar særlig for seg patenter knyttet til bilindustrien, men spenner også over andre transportformer som tog, fly og skip. Et av de interessante funnene knyttet til denne sektoren at landskapet domineres av store internasjonale selskaper framfor nasjonale fagmiljøer. Dette betyr at man finner enkeltaktører med svært store patentporteføljer innenfor dette temaet. Eksempelvis sto Toyota alene for 16% av de globale patentsøknadene innen elektromobilitet i 2011. Antallet årlige patenter innen elektromobilitet og ladeteknologi øker markant fra 2015 og fremover. I 2018 var det omkring 15 000 årlige patenter innen elektromobilitet, altså nesten like mange søknader som innen solcelleteknologi. Innen elektromobilitet, ladeteknologi og hydrogenteknologi finner vi forholdsvis få norske patentsøknader. Disse er fordelt på en liten håndfull aktører, slik som Zaptec, som vi nettopp hørte fra. Sjøfart og maritim industri viktige hjørnestener i norsk næringsliv. Vi valgte derfor å analysere maritim transport i noe mer detalj. Selv om tallene viser en markant økning i antall søknader fra omkring 2006, det fremdeles et beskjedent antall årlige søknader innen maritim transport. I 2018 var det omkring 500 nye søknader på verdensbasis. Det asiatiske industrinasjoner, og særlig Sør-Korea, som tyngst representert innenfor temaet. De norske søknadene på dette fagfeltet fordelt mellom noen store og flere små aktører. Vi finner 7 bedrifter med mer enn 3 patentsøknader, som utgjør omtrent halvparten av totalt antall søknader. Den andre halvparten fordelt på de andre aktørene. For å vende tilbake til spørsmålene vi stilte innledningsvis. Hva kan vi gjøre? Hvordan kan vi bidra? Og hvor passer vår brikke inn i det globale puslespillet? Norsk næringsliv kan bidra med innovasjon i verdensklasse og utvikle gode grønne løsninger på dagens utfordringer. For å sikre rettighetene til denne innovasjonen det en stor fordel med god innsikt i dagens patentlandskap og god kunnskap om både lokale og globale markedsforhold. Med faktabasert informasjon om patenter og patenteringstrender legges et godt grunnlag for å finne og utnytte handlingsrommet som passer for din bedrift. Slik informasjon setter deg også i bedre stand til å sette inn ressurser der du har best forutsetninger for å lykkes. Som vi har sett, det plass for innovasjon innen flere fagfelt. Eksempelvis maritim transport og CO2-fangst, der det få årlige søknader globalt. Samtidig det rom for nyskapning innen fagfeltene solcelleteknologi og elektromobilitet, der det pågår en rask utvikling. Vi ser at norske bedrifter har et forbedringspotensial på å sikre god innovasjon gjennom patenter og andre rettigheter. Utenlandske bedrifter, inkludert våre naboland, sikrer sine rettigheter i økende grad. Her ligger Norge noe etter. Men tallene viser at god plass til oss i det globale innovasjonssamfunnet. For å sikre suksess lokalt, det lurt å tenke globalt. Da har jeg gleden av å ønske hjertelig velkommen til panelet. Jeg begynner helt bortest. Det Ole Svengård, som prosjektleder i Renewable Energy-klyngen, Renergy. Ved siden av han sitter Knut Jørgen Egeli, som leder av IP-avdelingen i NTNU Technology Transfer Office. I midten sitter Karin Øyås, som spesialrådgiver i avdeling industri i SIVA. Ved siden av henne sitter Øystein Asphjell, som seniorrådgiver vareproduserende industri i avdeling for industri og tjenestenæringer i Forskningsrådet. Og på enden her sitter Fredrik Lundvall, som fremdeles senioringeniør i Patentstyret. Jeg har lyst til å begynne med deg, Fredrik. Nå det en stund siden denne rapporten ble utarbeidet, men jeg vil gjerne høre om det kom noen, var det noen overraskende funn? Var det noe som dere ble spesielt forundret over å finne? Det dukket opp noen overraskelser. Når jeg holdt på med dette, så var jeg på dette så egentlig som forskning. Jeg har bakgrunn fra universitetsmiljø. Hender at folk spør meg, savner du forskning? Men jeg føler at jeg egentlig forsker at driver med forskningssaksbehandling like mye det å hente litteratur og dykke ned. Så dette, for meg så var dette et forskningsprosjekt. Og det gjerne sånn, når man driver med forskning, så har man en hypotese man tenker ut seg, og så kanskje man litt forutinntatt. Så noen overraskelser dukket opp. Det tre jeg har lyst til å trekke fram. Den første var innen CO2-fangst. Der hadde jeg egentlig forventet større tall.
Noe av det jeg forsket på var tilknyttet CO2-fangst. Jeg vet at det er et ganske bra trøkk på publisering og på den akademiske fronten, så jeg hadde egentlig forventet flere patenter. Så jeg tenkte litt på det i etterkant, og magefølelsen er kanskje at mye av det som foregår her er kanskje mer publiserbart heller enn patenterbart. Det kan kanskje er noe der, men det er en sånn magefølelse, kanskje synsing, det kan være verdt å plukke litt nærmere på. Den andre ting jeg ble overrasket over, det er et annet tall som jeg synes var mindre enn det kanskje burde være, det var innen maritim transport, for jeg vet jeg har noen kollegaer som jobber vett av seg for å behandle førstesøknader på skip. Igjen så har jeg tenkt litt på dette her, og jeg lurer på om det kan være litt underrapportering innenfor GreenTech-klassene, at mye av den innovasjonen blir litt for fjernt til at du kan knytte det opp til kanskje CO2-utslipp. At det skjer veldig mye innovasjon på skipsindustri som kanskje ikke plukkes opp av de klassene som vi valgte å analysere. Og det tredje er mer en sånn kuriositet, igjen, som man kanskje går inn i litt sånn forutinntatt og ser på forutsetningene lokalt. Det var et veldig lite undertema dypt inne i rapporten, det er da integrering av solartermisk i bygg. Solartermisk er sånn type solfanger, og der sa jeg at her kan det mulig være noe innovasjon innen solfanging i Norge, men der var det jammen en håndfull patenter der også, det kom som en sånn overraskelse. En gledelig overraskelse at det var fant norske patenter i hele paletten. Så ja, det var kanskje de tre tingene jeg hadde lyst til å trekke frem som jeg synes var artige der og da, og fortsatt synes jeg er artig. Spennende. Ja, som denne landskapsanalysen viser, så skjer det jo en del patentering på feltet. Men så tenkte jeg, hvordan opplever dere i panelet denne innovasjonstakten og sikring av immaterielle rettigheter i de bedriftene dere jobber for og med? Er dette et gjenkjennbart landskap? Kan vi begynne med deg, kanskje, Knut Jørgen? Ja, det vil jeg absolutt si. Det er et landskap som er gjenkjennbart, da. Det vi ser er litt interessant det du sier om CO2-fangst, egentlig. Vi opplevde jo en boom der kanskje for en 7-8 år siden, da var det stor interesse. Og da leverte vi jo en del patentsøknader basert på forskning fra NTNU. Det vi ser er at det er en dalende trend, da. Grunnen kan man jo spekulere ganske bredt i, men en av årsakene tror jeg nok er at det er såpass store investeringer som kreves for å få det implementert, da. Så det å få opp nye teknologier basert på små innovasjoner, det er ganske krevende. Så dette må nok skje gjennom større initiativ, da. Jeg tror fremdeles det er en del innovasjon rundt CO2-fangst og -lagring, men jeg tror de skjer i større grupper, i større klynger, som kanskje ikke har fokus på å ta ut enkeltpatenter. Så det er nok en av årsakene, da. Det vi ser er at det er en trend i forhold til å forske på fornybar energi, da. Og vi ser på TTO at kanskje så mye som 1 av 4 av våre prosjekter er relatert til fornybar energi, rett og slett, da. Vi har jo rundt 150 ideer kanskje hvert år. Så 1 av 4 der er relatert til fornybar energi. Senest i går så leverte vi en 2 patentsøknader på miljøvennlige teknologier. Så jeg vil absolutt si at det er en trend å være opptatt av både patenter, men innovasjon innenfor miljøvennlige teknologier generelt, da. Og med dere andre i panelet, har dere noen kommentarer til dette landskapet som dere så i presentasjonen? Og fra forskningsrådets side så ser vi jo en veldig sånn ganske jevn søknadsmengde som stiger smått om senn nå i siste etter en sånn topp som du snakket om også i 2011. Men vi er jo liksom litt skuffet over antall som velger patent som IP-beskyttelse. Det er ikke norske bedrifter helt gode nok på. Når vi snakker mye om IP-beskyttelse og hvordan håndterer det i internasjonalt marked, og mange av søknadene velge hemmelighold eller bedriftshemmeligheter mer enn patentering som strategi. Så i så måte så er jo de måltallene dere bruker her en indikasjon, men gir kanskje ikke det hele bildet, da, av innovasjonstakten. Men det er jo en annen ting vi ser jo, det er liksom, vi har jo typisk stor prosessindustri og store bedrifter som jobber med
komplekse prosesser og sånt, og som gjør små innovasjoner som man hemmeligholder og beskytter, men som heller ikke har en sånn veldig tydelig strategi på å gjøre til et produkt og ta ut i et marked. Det, der må vi bli bedre. Altså, om du gjør en prosessforbedring eller en ny metodikk eller en teknologi, så å liksom isolere det som et eget selskap, som et eget produkt, som er salgbart til andre, der er vi jo for dårlig. På en måte. Mm. Interessant. Jeg må også si fra Siva, altså, vi er jo en indirekte virkemiddelaktør, det vil si at vi virker gjennom våre innovasjonsselskap. Vi har 75 innovasjonsselskap spredt over hele landet, og katapultsenter, 5 stykker, sånn at vi når veldig ut veldig mye bedrifter. Men det er klart at som virkemiddelaktør så er ikke vi hands on på om det blir beskyttet, det som tas fram i de bedriftene. Men sånn, man kan kanskje ha en liten magefølelse av at mange av de mindre bedriftene kanskje ikke har det med beskyttelse fremst i pannebrasken. Det er sånn at der er det nok en del ting å gjøre, det tror jeg. Ja, og det er kanskje det vi også ser, Fredrik. Veldig, veldig lett gjenkjennelig at IP er noe som kommer gjerne litt for sent ut i løpet. Et sånt, hver gang jeg er ute og prater med folk og messer, så sier jeg alltid at jeg må ha en IP-plan fra dag igjen. Det er viktig å få det inn, og det er jo litt målet her da, å få gjøre det lett tilgjengelig, sette det på dagsorden så tidlig som mulig, begynne å tenke tidlig. Så er det jo den der litt sånn ubehagelig, sånn at selv om man ikke har tenkt å patentere selv, så er man fortsatt nødt til å forholde seg til patenter, for man er nødt til å respektere andres rettigheter, og den der er også fort gjort å gå på en smell hvis man ikke har kontroll på IP-landskapet. Absolutt. Jeg tenkte å spørre deg, Ole. Du representerer jo Renewable Energy-klyngen. Hvordan står det til med utvikling av grønn teknologi, og da spesielt miljøvennlig energi i Norge? Kan du si litt om hva dere ser og opplever? Ja, jeg mener at det skjer veldig mye, men det er fordi at vi setter mye opp i det. Renewable Energy Cluster, RenEnergi, vi er en sånn ca. 100 bedriftsorganisasjoner innenfor hele verdikjeden for fornybar energi, fra energibedrifter, teknologibedrifter, store og små leverandører, forskningsmiljø, sluttbrukere av energi. Og vi jobber jo med det vi kaller samarbeidsbasert innovasjon. Det vil si at flere aktører går sammen for å løse en problemstilling. Det vil si at der enkelte aktører har en genial ny oppfinnelse og holder den innomhus, så er ikke vi som gir befatning med det. Men vi liker å sette sammen verdikjedebaserte ting. Systeminnovasjon i stor grad. Og jeg deler oppfatningen her som kommer fra Forskningsrådet, som har sagt i sted her, at vi er nok et miljø som er, tror jeg, veldig god på å utvikle, løse komplekse problemer en gang, bevise at det virker, og så gå videre til neste problem. Vi er ikke så gode til å kopiere den løsningen og få den ut i verden. Og man kan jo spekulere, hvorfor er det sånn? Og det er jo kulturelt en del av det. Vi sitter i Trondheim nå, og jeg sier at hjørnesteinsvirksomheten i Trondheim er forskning. NTNU og SINTEF, det er hjørnesteinsvirksomheten i dette området her. Det er folk som er veldig opptatt av forskning, utvikling, publisering, det som skal til der. Det er driverne. Og det påvirker mye til dette her. Miljøet rundt oss, bedrifter og institusjoner, er veldig åpen for utvikling og innovasjon. Fordi at man har vært eksponert for forskning og utvikling i generasjoner. Man vet hva det er. Det er veldig lett å se at ja, vi skal være med og teste noen ting, eller lage noen ting, eller løse noen ting. Og så er man mer opptatt av å få det til å virke. Og så er det mye artigere å gå videre til neste utfordring enn å få det ut i verden. Så det tror jeg nok er en problemstilling. Og patent eller ikke patent, det kan man diskutere, og strategi for IP, men det å tenke gjennom IP har egentlig noe med å tenke gjennom, har her en kommersiell verdi på sikt? Det er det som er refleksjon. Og spørsmålet, gjør man seg den refleksjonen tidlig nok i prosessen? Og det er nok mitt postulat at det er mange som ikke gjør det. Man synes det er så artig å få herre til å virke. Og så er man veldig glad til å fortelle verden at herre fikk man til å virke, og det funker, og nå har vi løst et stort verdensproblem. Og så går man videre. Så det å tidlig nok tenke gjennom, har herre også en kommersiell verdi? Og i så fall, hvem eier den? For det har ikke nødvendigvis en eier i den løsningen. Man har fått det til å virke, og så har man et fellesgode. Det virker. Flott. Men hvem eier det, og hvem skal ta det ut i verden?
Og det er nok litt sånn det vi observerer, at hvis vi skal komme litt videre som teknologimiljø og innovasjonsklynge, så er det nok det med å kopiere løsninger, få dem videre og ha en kommersiell bevissthet tidlig nok. Men hva tror du kan være, altså, hva kan være neste steg da for å få til den tankegangen når man har fått det til å virke og da skal kommersialisere det litt mer? Er det en ny organisasjon kanskje som kan hjelpe til å støtte opp om det, eller ligger det hos bedriftene da, synes du, at nå er det de som må... Forhåpentligvis er det bedriftene som gjør det, men det er litt sånn som Karin sier, at det er vi som driver innovasjonsprosesser, innovasjonsselskapene og andre må liksom mase litt om dette her i tidlig fase. Og så er det jo store forskjeller. Altså, du har de små gründerselskapene, de er ofte drillet i dette her. De kommer gjennom et inkubatorsystem og er drillet på å kjøre fordi de operate og patentere og alt sånt noe også, så det er en bit av det. De store konsernene, Kongsberg, Siemens og så videre, har systemer for det. Og så har vi et stort næringsliv med små, veldig teknologiflinke bedrifter, som er hands-on folk, og som synes det er plunderheft, og er først og fremst opptatt av å få dette virk, og forhåpentligvis opptatt av å selge noen ting. Det kommer ofte sekundært. Men det er liksom, der ligger det. Og vi har en mengde bedrifter med mellom 5 og 30 ansatte som er veldig gode på sine teknologier, og som godt kunne ha skalert ut av sitt hjemmemarked, og som har kjempepotensialer for det. Og det er nok den andre tingen vi kunne ha vokset mye mer på, som har fått skalert ut det. Knut Jørgen, du hadde en kommentar. Ja, jeg er bare litt fascinert av det du sier, Ole, for jeg er både enig og uenig. Da. Jeg er for så vidt svært uenig at vi... Jeg tror det er en litt myte at vi er opptatt av bare teknologien i seg selv. Da. Jeg tror vi var det. Men jeg opplever det hvor jeg sitter, i hvert fall. Midt i det teknologiområdet som du sitter, at fokus på kommersialisering har blitt mye større de siste årene. Da. Det å få den evnen og viljen til å få teknologi ut, altså innovasjon til å bli noe mer enn en kul teknologi, det tror jeg det er en stor forståelse for. Da. Men det mangler forståelse for hva som skal til. Da. Og det å skalere opp er jo blitt veldig trendig, at man skal skalere opp ting hele tiden. Man har fokus på at ting skal bli en unicorn hele tiden. Da. Men jeg tror det er en mangel på kompetanse for hva som egentlig skal til for å kommersialisere et produkt. Da. Inkludert kanskje IP, men jeg opplever at man har en forståelse allikevel at patenter nå er viktig og IP generelt. Så det er ikke der mangel ligger, men det er mer det å få økosystem til å forstå at det er komplekst å få en innovasjon til å bli et kommersielt produkt og til å bli en bedrift. Det er mer der vi mangler en del, tror jeg da. Ja, for det er jo et faktum det at de fleste norske bedrifter som starter, det er de... Etter 5 år så finnes det ikke lenger. Så det å få kommersialisert og faktisk bli en varig arbeidsplass og verdiskaper er jo et stort mål. Absolutt. Mm. Jeg kan kanskje kommentere også at det skapes jo også innovasjoner i distriktene. Altså vi er litt spesielle som sitter her i Trondheim med Gløshaugen og hele det miljøet rundt der. Så jeg tenker litt at og så gjennom SIVA-nettverket så når vi jo ut 5000 bedrifter over hele landet egentlig, og det er klart at det antes hvis du sitter i Vardø og har en god idé uten at du har kanskje det universitetsmiljøet eller det akademiske miljøet rundt deg, men at du likevel har ideer som er patenterbare, og det å innse at det her er patenterbart, og at og du trenger noe hjelp ute i miljøene, og der kan sikkert våre innovasjonsselskap også i enda større grad gjøre en viktig rolle på det å hjelpe de her bedriftene som sitter rundt omkring i landet. Da. Fredrik? Tror du er inne på noe veldig viktig her? Det var jo tema på World IP Day nå i nylig, at vi prøver å fokusere mer på SMB-er, for der er det et veldig stort potensial. Altså, de største aktørene de har jo gjerne egne IP-avdelinger og har sånn halvgreit kontroll på dette her, men SMB-er, der er det jo veldig mye å hente. Sier jo sånn som grovt regnet at 90% av verdien i et hvert selskap ligger i IP-en.
sikkert en sannhet med modifikasjoner og avhengig av fagfelt, men der er det ganske stort vekstpotensial på SMB-er hvis du klarer å løfte opp litt grann bevisstheten her og skape et bedre økosystem rundt dem og gi dem på en måte best mulig forutsetning for å lykkes da, at det ikke skal bli denne kjempeterskelen. Gi disse her gode ideene litt bedre groben. Så tror jeg det vil hjelpe veldig. Så det vi snakker om, altså grønn teknologi er jo generelt et veldig viktig tema i Norge innen veldig mange fagfelt. Men hva betyr det egentlig for Norge, og hvilke forutsetninger har vi egentlig her for å gjøre det bra innen grønn teknologi generelt, og kanskje spesielt innen miljøvennlig energi? Kan vi begynne med deg, Karin? Ja, jeg tror Norge har mange fortrinn her innenfor det å realisere nye grønne teknologier. Altså et kompetansefortrinn som vi har, det er jo at vi har en lang historie i olje- og gassindustrien. Og det å konvertere eller å bygge videre på den kompetansen som vi har med oss fra den historien der, den er jo kjempeviktig. Så har vi jo energi, vi har en del råstoff, altså jeg tenker grønn teknologi, ikke bare energi, men det er jo også bruk, altså bioressurser, andre ressurser, og koble det sammen i det større bildet, og litt det her med verdikjedetankegang også, som vi hørte fra Renegi her tidligere, altså jeg tror det er kjempeviktig at man ser på hele verdikjeden, og ikke bare, jeg er litt fascinert av det her med CCU da, ikke bare CCS, altså at man skal bruke CO2-en til de nye produktene. Vi trenger noe annet enn olje til å lage alle de her produktene vi omgir oss med, for vi kan bruke CO2 til å lage produkter i stedet for å lagre alt i havbunnen også. Altså innenfor det området tror jeg at det er et veldig stort potensial til ikke minst patentering og se på nye prosesser som er mulig. Så jeg tror, og vi og det å, som også Saptek var inn på, det å bruke Norge som et testlaboratorium på en måte. Vi er et ganske lite land, vi har ganske god oversikt, vi har gode systemer til å vite hvordan fungerer ting. Så kan vi få testet ut det før det eventuelt skal eksporteres ut av landet. Jeg tror vi har masse muligheter, faktisk. Ja. Hva tenker dere andre om potensialet vi har her i landet? Jo, det, vi har vært inn på det med omstilling av mange sektorer, kan si olje og gass og marinsektor selvfølgelig, sånt, men så har vi en tendens til å se litt for isolert på liksom, hva er grønn energi. Altså, Ocean Sun for eksempel er et fint eksempel på en måte å bruke solceller på. Men i Norge så har vi jo veldig mye god industri, leverandørindustri, som leverer til det grønne skiftet. Altså for eksempel, vi har på Forskningsrådet kjørt store prosjekt på CO2-reduksjon i aluminiumsproduksjon, for eksempel. Så hvert eneste av de solcellepanelene har jo 4 meter aluminiumsprofil. Kutter du 20% på CO2-utslippet ved produksjonen der, så er det en stor del av det grønne skiftet. Svært prosjekt på hvordan overflatebehandlere resirkulerer aluminium, for eksempel, som gjør at altså enda vet ingen hvor gammelt et solcellepanel kan bli, men overflatebehandlinger på aluminiumsprofiler og sånne ting er jo kjempeviktig i det her grønne skiftet. Og det vi glemmer å se på, det vi liksom liker å løfte fram, se på vindmøller, men det er mye teknologi bak der som vi må vise at vi kan, og det er veldig mye der vi kan i Norge. Som også er en del av den store suksesshistorien. Jeg tror vi har ganske mange fortrinn i Norge for å kunne bidra til det grønne skiftet. Men jeg tror at skal vi nå Parisavtalen om kutt i utslipp av klimagass, så krever det en stor omstilling av alle aktører. Da. Både på universitetssektor, næringsliv, blant investorer også, og en mer investorvillig bransje. Men det er et dugnadsarbeid, rett og slett, da, som er sånn buzzword. Da. Men jeg tror vi har 3 områder hvor vi kan bidra spesielt. Da. Det ene går, eller 2 områder som går mer på, hva skal vi si, hvor vi er gode på teknologi, hvor vi har kompetanse. Og så er det et som går mer på, som er mer råvarebasert. Da. Og det ene teknologiområdet er jo rett og slett fordi at vi har vært en driver i
i olje og gass i offshore-bransjen, hvor vi har utviklet ekstremt god kompetanse på en del teknologiområder. Så det er også, for eksempel nå når vi ser offshore da, Langskip-prosjektet, som da vil bli en foregangsdriver innenfor for CO2-fangst, så tror jeg mye spennende teknologi, grønn teknologi vil komme ut av det. Spin-off-teknologi rett og slett, så det er ett område. Andre teknologiområder er jo innenfor maritim transport, hvor vi har vært en foregangsfigur i mange, mange år. Og der ser vi også at en del nye spennende teknologier kommer opp nå, da. Blant annet på autonome fartøy for eksempel, men også mer på batteridrevne innovasjoner, brenselcelleteknologi. Der kommer det mye fra NTNU og SINTEF, men også fra andre miljøer. Og så er det som går mer på, hva skal jeg si, hav, vind, sol, da, hvor vi har mer naturgitte fortrinn. Der ser vi også mye spennende nå, da. Både på offshore og onshore, egentlig. Ja, ikke sant. Karin, du ville kommentere det? Ja, jeg må bare legge til litt om grønn plattform også, som er jo en ganske stor satsing nå innenfor det med omstilling av norsk industri. Altså, det her var jo opprinnelig en omstillingspakke under korona fra forrige regjering, og det videreføres jo nå av nåværende regjering, der det legges ganske store midler på bordet til omstilling av industrien. Da. Og det er jo et samarbeid med Forskningsrådet, Innovasjon Norge og oss i SIVA, for å ta fram nye teknologier, se på nye muligheter der man skal få ta fram framtidens industri, kan du si. Og der kan vi nok forvente også at det kan komme en del nye ting som etter hvert vil vise seg å kunne patenteres. Og det med IP-rettigheter er jo viktig å tenke på i disse grønne plattformprosjektene også. Men her er det jo et bredt spenn, veldig mye innenfor energi i forskjellige former selvfølgelig, men også innenfor skogbruk, altså gjenbruk av byggematerialer, produksjonsteknologi, så det er mye som skal være med sammen og spille for oss å få til god grønn omstilling. Øystein, hva kan virkemiddelapparatet egentlig gjøre for å bidra til innovasjon og utvikling innen grønn, fornybar, miljøvennlig energi? Det finnes jo en del insentivordninger. Mange gode ordninger fra Forskningsrådet og andre, men en ting er jo det her med samarbeidet mellom SIVA og Innovasjon Norge. Altså, da tenker jeg at, eller tenker vi at både patentstyret og oss i virkemiddelapparatet har en forenklingsjobb å gjøre. Det er for skummelt å patentere. Du trenger en app for å patentere. Og så er det for vanskelig å navigere i det her virkemiddelapparatsystemet, da, hvordan SIVA og Innovasjon Norge og Forskningsrådet samarbeider, og hva som er riktig for hvilket område. Der har vi mye å gå på, og det er en oppfordring til oss alle å være med å forenkle det og tydeliggjøre det. Men vi har jo en del eksempel på veldig gode samarbeidsprosjekt, sånn som Grønn Plattform. Der er det jo store verdikjedeprosjekt, og der er det et svært batteriprosjekt for eksempel, og det er havvind, og det er mye gode satsninger i Grønn Plattform-programmet. Ellers så vi i Forskningsrådet støtter jo det her grunnforskningsprosjektet, infrastruktur med viktige forskningsinstrument, SFI-er, Senter for forskningsrettet innovasjon rundt om på forskningsinstitusjoner. Og så er det her målrettet satsningene våre da, med energiprogrammet og petroleumsprogrammet og havbruksprogram. Så er det mer generelle støtteordninger da, som jeg representerer. Altså IPN-type støtteformer, altså innovasjonsprosjekt i næringslivet, som er typisk en bedrift eller flere bedrifter, og en forskningsinstitusjon eller flere. Der har vi jo veldig mange gode søknader, det er jo en løpende søknadsfrist, så vi kan få opp til 50% støtte til prosjektet. Og der støtter jo selvfølgelig vi forskningsdelen av et prosjekt, og det er jo viktig at som innovasjon eller å lansere et produkt i et marked, forskningsbiten er jo en liten bit av det. Og det er jo den biten vi støtter, kanskje opp til 50%, så er det andre ordninger for andre prosjekter. Så det er bare å logge seg på og søke via Forskningsrådets nettportal.
Der har vi nå, ser vi akkurat det jeg innledet litt med det her med den verdikjedetankegangen, at det er underleverandører som ser at vi skal ikke bare levere skruer og mutterer inn til grønn omstilling, de må også være grønnere. Og der er det veldig mye potensial, altså viktige ting. Olof og Jørgen, dere sitter på en måte litt på andre siden av bordet som representerer organisasjoner som kanskje benytter seg av disse insentivordningene. Er det godt kjent hva som finnes? Er det type insentiver som kanskje ikke finnes, som kunne vært kjekk å ha? Ja, hvis jeg får begynne, Ole. Jeg må skryte litt av virkemiddelapparatet. Jeg synes de har vært utrolig flinke de siste, ja, kanskje 10 årene, men spesielt de 5-6 siste, både i Døri Patentstyr, men også Forskningsrådet Innovasjon Norge, til å synliggjøre både til å implementere og synliggjøre insentivordninger hva gjelder IPR. Og både stille krav til IPR, men også gjøre tilgjengelige støtteordninger til IPR, da. Så det er både pisk og gullerot, egentlig, synes jeg, da. Samtidig som det har gjort lettere tilgjengelig. Men så er det noe med forståelsen av hva man skal bruke til, hva man skal bruke IPR til, egentlig. Hvorfor er det viktig? Det er mer der det skorter litt, egentlig. For det er en ganske stor, voldsom investering, og det er avkastningen er ganske langsiktig, da. Så det å få en forståelse for hvorfor det er viktig på lang sikt å ha en god IP-strategi, da, som også omfatter patentering, det er kanskje der det ligger litt, da. Men for eksempel Innovasjon Norges nye verktøy for patentering er jo ekstremt bra på nettsidene sine. Men også støtteordning gjennom Innovasjon Norge for å få til tidlig vurdering av IP er jo veldig nyttig, da. Mm. Det samme gjelder på andre siden av Forskningsrådet, som synliggjør gode insentiver for å implementere IPR-strategi i en del av sine søknadsprogrammer, da. Mm. Så jeg synes jo virkemiddelapparatet absolutt har bidratt til å få fokus opp på IPR, da. Det er bra. Ole? Ja, for å svare på en helt annen du spurte om, for det som du snakket om patentanalysen, jeg tenkte å snakke om patentet her, og det oppfølgende spørsmålet er jo, er det nok? Er det for dårlig? Hvor er vi hen? Altså, skal vi forvente tallene med Finni? Du viste jo en kurve her som gikk på patentering historisk, og vannkraft hadde jo en topp for en tid tilbake, sant? Det følger jo de store utviklingene. Nå kan vi forvente at på offshore vind så vil vi få en sånn topp. Det kommer fremover. Så du har liksom de driverne som vil påvirke her, altså direkte i sektorene. Og så har du det som har vært nevnt her med bruk, altså råvare, aluminium, forbedringsprosesser. Og det er også en viktig del av, vi snakker jo om grønn teknologi, grønn konkurransekraft, hva er nå det? Men det at de produktene vi gjør fra før faktisk hever sin mulighet på et verdensmarked på grunn av skruer og mutterer, som du sier, det er jo en viktig bit av det her. Og det er kanskje der vi også bør ha en bevissthet rundt IPR-rettighet og patentering. For det er jo tilbake til det jeg snakket om i sted, liksom at vi må forbedre løsningen vår, bli mer miljøvennlig, mer grønn, men hva ligger kunnskap bak det, da? Hvordan beskytter man den posisjonen? Det er jo et interessant spørsmål. Vi kan ta det helt ut. Vi har en bedrift som heter ASKO, som er Norgesgruppens logistikkbedrift. Vi forsyner Norge med mat, punktum, står det på deres plakater. Og de er lengst fremme på nullutslipp og transport og elektrifisering og hydrogen og det hele. Og bak der så legger det mye utvikling i IPR. Hvordan får man tatt det på en måte inn i en sånn IPR-patenteringsstrøm? Mye interessante ting der. Jørgen, du hadde en kommentar. Ja, jeg ble litt fascinert og inspirert av deg, Ole. Jeg tror du må innse at den gamle tanken om at for eksempel når det gjelder vannkraft, da, at en innovasjon er like en og finnes er like ett patent, den er nok forbi, da. Det er mye mer komplekst i dag, mye mer tverrfaglige innovasjoner som krever en helt annen forståelse av IPR-brett, da. Og det sier noe også om antall
patentsøknader som holder seg litt stabilt, litt nedover. Men jeg opplever samtidig en økende innovasjonsgrad, da. Så jeg tror at innovasjonen er mye bredere nå enn det var tidligere, da. Og at IPR dekker mye bredere enn akkurat patent. Så jeg tror vi må innse at vi må jobbe mer med hvordan vi skal få en forståelse for at patent ikke er nødvendigvis det eneste, men en av flere virkemidler innenfor for IPR, da. Og så er det kanskje på tide å vurdere om, og det gjør man jo også, da. Patentsystemet må jo også innovere i seg selv, tenker jeg. Det er jo et gammelt system som vi etablerte på 1800-tallet. Og innovasjon kreves jo også kanskje i patentsystemet, da. Så ja, en liten digresjon kanskje. Og da har Fredrik nå vært til det. Nei, jeg er for så vidt enig om det. Det er jo ofte nå blir konfrontert med, særlig når vi snakker med privatsøkere, at det er et tungt system. Men det er et internasjonalt system, så det å liksom få hele verden til å bli enige om hvordan ting skal være, det er en ganske tung skute å snu. Mm. Det skjer ting. De skjer sakte, men sikkert. Mm. Så det pleier ofte litt sånn spøkfullt å si at ja, det er ikke et perfekt system, men det har stått seg ganske bra i rundt 140 år, og ingen har kommet opp med noe sånn veldig mye bedre. Så det står seg jo også ganske bra, så det er litt grann småjustering er nok et behov for det samme tid. En kjapp kommentar til det du sa om kostnad og investering. Jeg tror det er veldig mange, særlig gründerbedrifter, som ser på IPR som en ren kost, og ikke ser investeringsbiten av det, at du skal forvente å få noe mer ut av det, at det tilfører merverdi til produktene dine. Og det klarer, hvis vi har klart å få jobbe litt grann på den siden, at man ser på det som en investering, det er faktisk verdt de der 150.000 eller hva det er for å få støtte til, eller få hjelp til å gjøre dette så godt som mulig, at du bør få tilbake den investeringen nedover linja. Så der tror jeg også det er litt å hente der. Kort kommentar, for at vi ser ofte i søknadene våre, som jeg sa, at det er ikke, altså det er få som velger patentering som IP-beskyttelse. Mm. Men nesten alle bruker patentregisteret for å gjøre freedom to operate-søk før du starter. Så det er liksom tosidighet der, at du, man bruker det som referanse på det, men ikke som beskyttelse. Og det er jo ikke et helt bra tegn på om du skulle patentert mer. Vi skal trekke det litt tilbake til det med grønn teknologi og miljøvennlig energi. Hva kan vi gjøre da for at Norge styrker sin markedsposisjon og konkurranseevne internasjonalt? Er det ting vi kan gjøre for å bidra der? Øystein? Ole? Nei, akkurat nå så må vi ha mer folk, antagelig. Mer folk? Flere internasjonalt. Det er vel det som er største knappheten nå. Det er masse utvikling som skjer, og masse prosjekter. Og som det er sagt her, at det er veldig mye fokus på fornybar energi, på omstilling, på grunn av ting. Man følger jo de trendene og det virkemiddelapparatet spiller opp. Det er vi jo veldig gode på, liksom, å gå etter der pengesekkene glørøtter ned. Så nå er det jo egentlig mer om å ha kapasitet til å ta det helt ut og få gjort det. Ja. Flere som har nevnt dette med omstilling. Et konkret eksempel på omstilling, hvor man på en måte brakt IP-bevissthet ut fra et fagområde til et annet, det er når hadde jo oljekrisa sent, ja, for noen år siden, og rant ut oljeingeniører ut i andre bedrifter, og det så blant annet en sånn bieffekt var jo i havbruk, hvor det plutselig som en veldig plutselig profesjonalisering, og det er veldig mye større IP-bevissthet, en ganske kraftig kurve oppover i IP-registreringer fra havbruk, og da var det rett og slett oljeingeniører som har det som en ryggmargsrefleks og tenke IP, og ta med det inn i nye bedrifter, og det tror jeg vil se mer av fremover når du får ingeniører og kompetanse fra et relativt IP-intensivt fagområde over i andre fagområder, så dette her vil også skje litt grann av seg selv, altså en hyggelig bieffekt da, at du får du på en måte har både idealister også, som på en måte starter det, og så får du de som har den her ryggmargsrefleksen med seg. Det tror jeg kan være en veldig fin synergieffekt. Mm. Ole? Men det er jo liksom, for å utfordre litt, vi snakker jo nå med et bakteppe som om at vi patenterer for lite. Spørsmålet er liksom, gjør vi det? For det er sånn, det du peker på er jo at ja.
bra trend, jevn tilstrømming av patenter. Vi bringer patentene ut i verden, og det er en god ting. Har vi holdt dem her i Norge, så har vi et dårlig ting. Men burde vi patentere mer, eller er det sånn forventet, eller er det greit? Hvor er vi hen? Jeg kan faktisk svare på det. Det er... Vi kan se, landskamp er alltid gøy, er ikke det? Tallene fra WIPO sier at en gjennomsnittlig nordmann patenterer cirka halvparten så mye som en svensk og en danske. Og derfor er det grunner til det. Både Sverige og Danmark har mer tradisjon for å være på produktsiden. Vi har vært mer på råvaresiden, så det er en forklaring på det. Men jeg tror vi har noe å gå på akkurat der. Så kan vi sammenligne oss med ekstremen, da, så er vi en gjennomsnittlig nordmann patenterer omtrent en tiendel av den gjennomsnittlige koreaneren. Men det er en annen type industrisammensetning i Korea enn dette her. Mye high-tech hvor det går unna. Så, men jeg mener at vi må få opp takten litt, og det lar seg gjøre å snu på det. Hvis du ser tallene fra Kina, i rapporten snakker en del om Kina, men det er veldig vanskelig å la være å snakke om Kina. Det er veldig mange kineser i verden, og det er veldig mye innovasjon som kommer derfra. Der har de gjort en omstilling i samfunnet, hvor de har liksom gått over og hatt mye mer fokus på IP, som gjør at antall patenter per hode har gått veldig kraftig oppover, så det er mulig å omstille der også. Ja, Lundteigen. Jeg er for så vidt enig og uenig igjen, men patenter er jo viktig, men det er viktig å se bak tallene også. Da. Når du nevner Kina, så er det vel noe med at en halv patentsøknad bare blir videreført utenland. Under det. Det er 0,01 eller annet, så det er veldig liten grad. Mens 3,5 norske blir da videreført utenland, ja. Så det er noe med perspektivene her og forholdsmessig, men jeg er enig i at vi ligger nok etter våre naboer, i hvert fall ja, når det gjelder både patenteringsgraden, men også innovasjonsgraden generelt. Da. Mm. Men jeg tror det har noe med bevisstgjøring og kulturendring i hele verdikjeden, da. Ikke bare når det gjelder patentering, men fra den tidlige gründerspiren og opp til, som jeg sa i sted, de komplekse kommersialiseringsprosessene for å få dette her til å bli implementert i produkter og tjenester og nye industrier. Mm. Så det er en svær jobb som må gjøres, som ikke bare omfatter å få opp tallene på patentsøknader. Men det er et virkemiddel som kan være effektivt og en del av hele verdikjeden. Både kvantitet og kvalitet. Absolutt. Ole, du skal få siste kommentar på dette før vi... Ja, nei, for jeg begynner å komme inn på noen diskusjonstemmer. Det andre spørsmål som jeg hadde etter å sette gjennom rapporten, som sikkert ikke er mulig å svare på, det er jo hvor mye av patentene er i bruk. For du kan jo patentere fordi du skal ut i verden med løsningen, eller du kan patentere fordi du skal hindre andre å gjøre noen ting. Og det er sikkert ikke mulig å si noe om det, men det er jo på en måte en sånn interessant diskusjon også. Jeg kan si noe veldig kort om det. Noe som jeg igjen har tenkt på i etterkant, altså det har med hvordan vi har behandlet tallmaterialet. Altså vi har valgt ut stamsøknaden som uttrykk for oppfinnelsen. Jeg ser at en interessant samling, eller en interessant øvelse vi kunne gjort, var å se på antall søknader som har minst én videreføring. Det kan være et greit indikator på om dette her er noe som er liv laget, eller om det er noe som har patentert, eller noe som har søkt om og bare dødd. Det kan kanskje gi et riktigere bilde av innovasjon og videreføring. Igjen så kan det også skape litt utfordring hvis du har kulturforskjell, hvor det er liten grad av videreføring. Så det er også en sånn, ja, det er et teknisk valg å gjøre, men det er absolutt en øvelse jeg kunne tenke meg å gjøre en gang, hvis jeg får arbeidstimer til å gjennomføre det. Yes. Jeg har en del spørsmål fremdeles, så det skal være rom for spørsmål både fra dere som er på nettet og dere som sitter i salen, så jeg bare gønner på videre. Vil jeg bare høre fra deg, Knut-Jørgen. Du sitter jo tett på innovasjonsmiljøene på NTNU. Hva er det du ser hos dere? Hva skjer egentlig på denne innovasjonsforskningsfronten innen dette feltet vi snakker om? Sikkert mye. Det skjer veldig mye, egentlig. Det er mange forskningsprosjekter egentlig som har fokus på grønn teknologi. Men det er jo litt av det jeg nevnte i stad, disse mer tverrfaglige prosjektene. Blant annet for eksempel på... Vi har et kubmiljø som er ekstremt innovative. Der har du jo for eksempel et nytt firma som heter Seabus, som skal prøve å kommersialisere autonome fartøy.
maritim transport generelt har vi mye innovasjon, som jeg prøvde å si i sted. Vi har jo alt fra miljøvennlige fartøy i seg selv, altså hvordan de er bygd, skrog, materialvalg og så videre, men også brenselsteknologi, batteridrevne løsninger for fergetransport, for eksempel. Der har vi mye. Så det er en trend, det vil jeg absolutt si. Ja. Som jeg sa i sted, vi leverte i går senest da, to nye patentsøknader på grønn teknologi. Så det er ikke bare de små innovasjonene, men også de som vi tenker er store, mer revolusjonære innovasjoner som bærer preg av grønn teknologifokuset. Men det gjenspeiler nok også de gode initiativene fra Forskningsrådet og fra Innovasjon Norge, tror jeg. Det er mye det som styrer forskningsfokus også. Så jeg håper bare at det fortsetter, for det er viktig for å stimulere til å insentivere forskerne våre. De blir jo styrt ofte der hvor pengene er, selv om de er litt fraværende for tiden. Men ja, så det må opprettholdes, tenker jeg. Øystein, ta litt ballen fra Knut Jørgen her. Dere ser jo sikkert også veldig mye spennende innen miljøvennlig energi. Du var litt inne på det. Masse spennende og artig prosjekt. Vi har jo det EnergiX-programmet, det er mye av de sånn ren energiprosjektene hadde. Da. Men hos oss i vareproduserende og industriseksjonen så er det også veldig mye som en del av grønn omstilling. Det er mye resirkulering, så er det plast, multilagsmaterial. Aluminium, det å få det inn, altså hele det grønne skiftet der. Og så er det veldig mye som skjer med rundt altså markedet for grønn energi, for eksempel magneter da, som skal inn i alle vindmøller og alle elbiler. Dysprosiummetall, å utvinne det fra marine mineraler, altså på sjøbånd, det som nå skjer rundt offshore-industrien som snur seg mot det, da, og det å prospektere og utvinne på havbånd. Ja, vi har hatt mange søknader på det siste som de har rigget seg til åpning for norsk sokkel. Det er jo drevet av grønn energiomstilling og behovet for magnetmaterial. Så det er veldig mange sånne nisjer som Norge har store fortrinn på, og som vi ser på søknadsmengden hos oss. Da. Som er veldig spennende. Ja. Tida flyr, og jeg skal åpne opp for spørsmål fra salen og online. Jeg tenkte, hadde dere noen siste kommentarer dere ville ha fått definitivt lagt inn budskapet om før vi åpner opp? Vi begynner med deg, Ole. Nei, vi har vel fått gå inn på det meste, det tror jeg. Ja. Knut Jørgen? Nei, jeg har mye jeg skulle ha sagt, ja, men jeg tror kanskje salen her også har noen fine spørsmål. Hører dere det samme? Nei, eller bare synes det er veldig fint at så mange har synes dette her er interessant, og jeg tar gjerne imot litt innspill på forbedringer. Landskapsanalyse er jo et satsningsområde for patentavdelingen, så innspill og tilbakemelding er alltid verdifullt. Altså hva man føler man har fått ut av det, hva man føler er kunne vært forbedringsområder og sånt. Og så tenker vi litt sånn langsiktig på den biten. Så det, Da fikk du forslag allerede, kanskje? Ja, jeg kom på noe med en gang her. Altså, grønn teknologi er for så vidt et nytt område, men nye innovasjoner er alltid spennende. Det er der det er kanskje mest handlingsrom for nye patenter også, selv om det blir å snu litt opp ned på årsak og virkning her. Da. Altså, men jeg tror hvis du ser på patentlandskapet i dag, så er det jo teppebomber. Det er veldig vanskelig å komme igjennom med en ny oppfinnelse, men innenfor det området vi snakker om, grønn teknologi, så er kanskje handlingsrommet litt større. Så det er større rom for innovasjoner, og dermed kanskje lettere å få igjennom patenter også. Da. Så jeg vil jo oppfordre folk til å levere inn patent når de har noe som de synes er kult, for jeg tror det er lettere å få det gjennom innenfor et nytt område. Godt poeng, og da vil det være det siste poenget. Tusen takk så langt til panelet. Vi setter da strek for i dag. Tusen hjertelig takk til alle dere som har sittet i panelet og bidratt med mange gode tanker. Veldig spennende å høre på dere. Tusen takk til alle som har vært her i rommet, alle dere som har fulgt med på strømmingen.
Håper vi ses igjen snart, kanskje til og med her i Trondheim. Vi ses. Ha det bra. Takk for i dag.